Ja, da nærmer det seg slutten på denne seilasen med seilbåten Stella Maris i Vesterli. En fransk havseiler av typen Chanot, sønn fast 37. Første del av turen gikk fra Sotra til Shetland. Og med byen Lervik som hovedbase ble det turer med både sykkel og buss. Lervik, denne byen med sine gamle hus av skotsk sandstein, ornamenter og smale trappegater, bakhager med vintergrønne vekster, pleid med stor entusiasme. Den kan minne litt om en middelhavsby, bortsett fra klima. Men nok om det. For etter en uke forlot vi Lervik, setter kursen sydover og runder klippene på Sunburg Head, som er Shetlands sydligste punkt. Deretter kurs vest-nordvest. Nord i tåkeheimen, for å sitere Nansen, for tåke ble det. Men etter 32 timers seilas dukker Færøyenes dramatiske klippekyst fram fra tåka. Lik øya til King Kong. Siste del av denne etappen, vindstille og motorkjøring gjennom flokker av lundefugler og havsuler. Før vi fortøyer ved en stor rød trebygning. Det vil si Torshavn med tinghuset på Færøyene. Disse øyene som formelt er en del av Danmark, men med selvstyre, egne mynter og eget språk. Kulturelt og naturmessig helt ulikt Danmark. Ja, den er sagt heldigvis. Riktig nok med nordisk befolkning, men iblandet keltisk. Men det keltiske innslaget har neppe sammenheng med de irske munkene som først, det vil si før vikingene, seilte hit i sine primitive skinnbåter. For de levde, så vidt jeg vet, i sølibat. Nei, forklaringen ligger nok heller hos slavene som vikingene brakte med seg. Eller sa jeg slaver? Les kvinner røvet fra fremmede kyster. Men senere i historien, på 1600-tallet, er det imidlertid motsatt. For da blir færøyske bygder angrepet av nordafrikanske sjørøvere, periodisk. Fanger ble da tatt og solgt på slavemarkedet i Tunis, Marokko og Algerie. Så når man i dag en sjelden gang ser en araber med blå øyne, så kan kanskje enkelte av genene spores til Island eller Færøyene, tenker jeg. Men dette var nå en digresjon. For mitt inntrykk av Færøyene i dag er et samfunn mye preget av kristendom, blant annet, hvor kanskje 50% av radiostasjonene formidler et kristent budskap. Ja, ved siden av morgengymnastikken som fremdeles eksisterer på færøysk radio, tydeligvis. Og når det gjelder førstnevnte, så har det antagelig sammenheng med nærheten til havet, naturkreftene og det tradisjonelt farlige fiskeryrket. Men også det mest moderne, kule og hippe er representert her. Det gjelder for eksempel ungdomskulturen, her ved Europas periferi. Dette gjenspeiler seg blant annet i Torshavns mange kaffehus. Men også veitrafikken og veinettet er så absolutt overraskende kontinentalt. Med stor biltetthet, mye tungtrafikk, hurtig og motorveiaktig. Og med undersjøiske tunneler til de største øyene. Noe vi erfarte de dagene vi disponerte leiebil. Naturen derimot, med den dramatiske klippekysten og grottene, har antagelig vært uforandret siden vikingtida. På disse, geografisk sett, isolerte øyene. Små som fluelort på Atlanterhavskartet. Men avslutningsvis, etter en drøy uke forlater vi Færøyene og seiler østover, tilbake mot Norge. Og på første delen av dette strekket har vi såkalt syklonisk vind, for å sitere engelsk værmelding. Noe som kanskje høres dramatisk ut, men som i dette tilfellet betydde lette vinder som beveger seg rundt et lite lavtrykk. Med andre ord, nok så dårlige vinder for seiling. Men seiler likevel for å spare diesel, selv om farten bare er et par knop. For vi er ikke synske, og vet ikke hvordan vinden under resten av overfarten vil bli. En del sjø som vi sprir forsegl i le og har preventer på bommen. Dette for å redusere slitasjen på seil, rigg og ikke minst nervene. Imidlertid, når vi passerer Møkkelfløgga, Shetlands nordligste punkt, får vi bedre vind og fra en gunstig retning.
det vil si romslør. Og da vi om natta passerer de mange oljeplattformene på Oseberg-feltet, lik science fiction-byer fra Star Wars, er det en uforglemmelig opplevelse. Om vi hadde noen dramatiske opplevelser på turen, uhell eller noe som gikk i stykker? Nei, kan ikke si det, i hvert fall ikke veldig dramatiske. Bortsett fra da vi 2 ganger nesten seilte inn i et slep med seismiske kabler. Dette på grunn av en dårlig VHF og uklare og forvirrende beskjeder fra slepebåten. Den andre hendelsen finner sted da forseilet, i en vindbyge, plutselig er på vei ned fra forstag og nesten havner i sjøen. Det viser seg da at sjakkelen på fallet har skrudd seg opp, men lett å fikse for vi bruker i stedet spinnokkerfallet. Og ikke lenge etterpå er vi igjen på vei østover, med fulle seil. Og etter 3 døgns seilas fra Færøyene når vi norskekysten. Utseilt distanse i overkant av 400 nautiske mil. Og med dette sier jeg takk for meg.